Siste kampen i gruppespill mot Kasakhstan. Her er det vel litt vinn eller forsvinn. Seks venn til Norge. Syv fem. Ni åtte til Norge. Fjorten tretten til Norge. Atten atten. De lå unna 6-2. Nå er det da 6-6. 7-6 Kasakhstan. 11-9 til Kasakhstan. Det er andre matchball til Kasakhstan, og det er 2015. Der har vi første kampen etter gruppespill. Som du ser, så er dette Brink og Fiske Rekkermann. Her har vi seg en annen føks, som vi kaller han. Unge, talentfulle inn. 1-0 til Norge! Kom igjen, Norge! Ja da! 6-6. Sett, og 1-0 til Norge til nå. 1-1. Norge. Ny matchball Norge. Yes! Norge videre.